Larvik er en ganske stor by som ligger i skråningen av et fjell. Her er det mange fine hus, og flere av dem er i to etasjer. Husene er bygd i tømmer. I husene har det bodd mennesker i flere generasjoner. Alt fra besteforeldre til foreldre og barnebarn. Og da kan du tenke deg at husene er gamle. Men husene er like gode som nye, fordi de er bygd av furutrær. Furu råtner nemlig ikke så lett når det blir utsatt for regn. Og mange av husene har også et panel av treplanker. Det gjør at husene varer lengre enn de husene som ikke har panel. Maling bevarer også husene godt, fordi maling gjør at vannet ikke trenger inn i treverket. Men maling er det bare rike mennesker som har råd til. Folk i Larvik har god smak. Husene er brune, blågrå eller hvite med grønne vinduskarmer. Det er hele 400 hus her, og grunnen som husene står på er ujevn, og midt i byen reiser det seg bratte, nakne klipper. På fjellet vokser en herlig skog, en bøkeskog. En elv flyter fra Farrisvannet og skiller Langestrand fra det egentlige Larvik. Den grevelige residens, eller herregården som også kalles, er en stor bygning av tømmer. Den er i to etasjer og står tett inntil et stort fjell. Like overfor herregården er det et fjell hvor det er hugget inn innskrifter. Tekster som er til minne om de konger som har besøkt Larvik på sine reiser. Alle tekstene er poetiske og på vers, og er i grunn ganske like. Versen er dårlig, men ideen om å lage et ærverdig minnested i stein var god. Tekstene vil alltid bli bevart for etterslekten.